Funny moments. Oh, you like dick? Nei, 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 nei. Hva faen, det er bløtt i rumpa, ikke egentlig. What? CSGO. Hva er det, fys, Jakob? CSGO krasja, CSGO krasja. Du sender meg en gang. Nei! Kan noen booste meg? Oppe toppen av Marshmallow? Jeg kan gjøre det. Men skal du... Jeg tror det gikk out inside. Out inside? Best... Det var liksom den beste måten å starte en video på. Nei, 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 hjelp! I wish that I... Jeg CS krasja! Nei, han headshotet meg to ganger. Fuck, den der har bytt. De er oppå, de er oppå heaven nå. Heaven. Åh, satan! Hva var det? Jakob, også ikke oppe og nede. Vi kommer til deg. Hva var det, Jakob? Jeg vet ikke, flasj meg selv! Wow, Ninja! Ninja, du fys. Hva faen? Jeg visste, Jakob, du kunne fått en ace til. Du sa ace. Ace med flasjen min. En som måtte meg etter at jeg kunne fått ace på nytt. Ace! Så hadde det sikkert vært tacky på pissed around. Nice, Ninja, det er fint. Så skal jeg pulle rettene dine. Nå. Stolt over ace. What? Jeg vet ikke hvilke lyder som blir høyt. Hæ? Om jeg blir høyere enn spillet, om jeg blir høyere enn spillet. Hemorider. Åh, Hallaballa, han sniper på... En gang så jeg en skimpanse med hemorider. Åh, faen. Det er ikke sånn vi trenger å vite. Ja, hva er hemorider? En sånn rævskitt, da. At man ser helt jævlig ut i rumpa. Eller, det er jo ikke i rumpa, men... At det er liksom... At man ser helt... Det er noe rumpa. Skitt om det kommer en rundt. Åh, ja da. Det er det. Åh, Halla, tok dere han for meg? Jeg tok han. Ja, da. Den vil jeg ha. Ah! Jeg skjøter han i 45. Wah! Han kommer utenfor med en 4. Det er det med sniper der da, tror jeg. Hvis han ikke har litt... Hopp opp på meg! You're going deep. Lol. Bare blir wrecket meg en gang, da. Jeg føler at nå begynner vi å komme til å få lattekrampe snart, sånn. Nei. Nei, din... Nei! Hva er det du ser av? Ok, Trump, prøv på... Du, neger Trump. Ha! En sånn der av strift, Trump. Ok, plante, Trump. Skal vi gå for planten? Han er utsida. Ok, rush. Følg etter meg. What? Hvor er du? Der. Det er en på utsida. Jeg rusher inne, da. Au! Fysmen. To av... Alabala. To av... Wow. Gjør det. Drømmen! The dream! I have a dream! Åh, jeg hadde ikke drømmen min. Det var... Jeg synes det... Neste gang du kan få deg nye drømmer. Så jeg går og så det ofte, da. Nye runder, nye drømmer. Hei, dere! Send crush. Ok, jeg går deagle. Jeg er bra med deagle på den appen her noen ganger innimellom. Aldri. Join dere Venturus. Ok, gutta. Ok, gutta. Er du klare? Ok. Ja. Jeg kaster bomba, og så springer dere inn etter, ok? Ok. Marianne! Ja! Jeg må kaste bomba! Nei, fuck it! Fuck it! Spreng! Shit. Spreng! Åh, oh, shit. Fuck. Jeg hittet en jævlig mye oppå skapen, da. Au! Stemmen min runker seg selv. What the fuck? Dere fikk rushen ned, da. Hvordan de sa det? Ah! Fuck den jumpen der. Skrek, jævlig høyt. Nå kommer mora ditt til å komme til oss. Jeg vet. Men jeg mener man ikke runker seg høyt. Åh, de kom fra vent. Hjelp! Kjetil! Jakob, hva gjør du der oppe? Kjetil! Jeg er nede i vent. Nei, jeg er nede da. Pan, Jakob, gå ned! Jeg visste jo ikke at du var nede da, jeg trodde at du... Du sa det mange ganger. Åh, Jakob! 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 Åh, den der! Jakob, hvem som... Hva er det? Jeg glemmer hvem som vant til terrorist og hvem som terrorist. Åh, jeg trodde du måtte defuse noe, da. Jeg glemte... Åh, 0,2. Nei, ja, men jeg glemmer faen meg hvem som er. Jeg fucker opp hjernen min. Hvem som vant til terrorist og hvem som terrorist. Jeg fucker opp hjernen min. Jeg vet at jeg skal liksom være den som skal defende bomba som vi har liksom plantet, siden vi har sånne anakker. Ok, er det det? Vi spurte utsegg. Unnskyld, jeg vet ikke. Så
Faen, jeg glemte å hoppe da. Ikke spring. Pass på. Jævlig tett. Det er Facebook-siden hvis du ser. Jeg får sånn flash og fuckings. Oh shit. Og dobbelt sånn her fuckings. Oh shit, hellerballa. De er på heaven. Er det Trump som går og rekker? Nei, det er jo. Jakob! Klarer du ikke å bruke Skype? Heaven! Go hang yourself! At Jørgen, Chris viste Jørgen et bilde av FaceTab. Og så sa Chris sånn, hva er det første du tenker når du sier han her? Ja, så sier Jørgen. Hun. Og Jørgen bare, homo. Det er fordi han har rosa headset bare, da. Ja, men det er ikke det. Ja, men det er liksom. Og så bare, ja. Og se hvor kul, profilbilde vi har der, ass. Åh, jeg har ikke de andre. Jeg føler at Peter så litt mer fancy ut med den hvite bakgrunnen, men jeg føler at det er mye kulere med det oransje siden oransje. Den hvite bakgrunnen har jeg sånn, ja. Det passer mye mer til selve bildet, men det er mye til selve teamet, så er det mye. Åh, jeg holder på å drepe deg, eller? Det, man kan ikke si at det er kulere med... Du liksom bare watch, ja, altså. Nye etiketter er mye kulere. Åh, han kommer! Hva så bra, den... Jeg klarer ikke å spille på grunn av deg! Nei! Gud, så venner oss. Jeg begynner å le! Venner oss? Nei. Squeak it! Squeak it. Han er nesten redd da. Hva skjedde den greia? Han er et noob da. Hæ? Snubbe hodet opp da. Den korpsen. Og det er en mot en, Dream Reapers, åh. Han er fake, det er fake ass mob, Ta den andre i stedet for fuck off. Det er samme da. Kødder du? Det var det samme, Jakob. True that. Den der... Det var liksom Wim Weeper. Hva skriver for oss? Knife round, come on. Guys, playing serious. Kom igjen, knife round. Ok, skal vi opp i sandkassa? Skal vi bakke? De svarer. Skal vi bakke bilen, da? Bakke bilen? Ja, hvem blir med? Yes! Kommer til å ikke gjøre det da, de bare, easy win. Fan, det var vår smak, ja. Det var en nørd over det, så skikkelig. Jeg vet ikke hvor mye bordet er. Åh, men det ble wrecka, shit! Jeg synes det er stønglen din av det ennå. Jeg kan ikke stå til å bli... Flashbang! Da... Nei, kunder. Ah, Jonas heter nøtteskalt. Det er så klisjé! Ja! Det er så jævlig klisjé! Ross, Jonas heter nøtteskalt. Det er litt på gamen. Nøtteskalt, gutten. Hvorfor faen var jeg... Åh, shit! Hva faen? Løp! Hva da? Ikke stopp foran meg, din! Ross! Ikke stopp foran meg! Ok, jeg må være litt still på det her, litt, ja. Sandkassa. Men jeg har litt... Nei, som ikke kommer så opp, da. Kan være... Skal si den ting, at jeg må skru av folk nå. Fort! Faen! Fuck. Jeg tror vi fortsatt er inne der, da. Nei. Tenk hvis vi vinner denne runden der, sånn her. Da vet du hva livet er. Nei, livet! Ja, han hittet han. For det er ikke to liv igjen, da. Det er en som har hittet meg av til det, da. Hva du sier. Nice. Ok, gutta. Vi får den! Jeg har tatt på meg deodorant og sånt. Ok, rush! Rush, man! Shit. Jeg står seriøst med... Da. Men jeg sitter jo her med shorts og t-shirt. Får du den her, du vet ikke hvor livet er. Jeg kommer ikke at jeg er klar på sommer nå. Nei! Tom! Hvor er han? Nei! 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 Jeg ser meg bruddranka. Vi kan ikke kick rock siden han har knife, så... Duksu da. GG, vi kan ikke kick rock der, vi kan ikke vote. Jeg har drept to stykker. Jeg mangler én. Jeg har minus én kill. Jeg har det bra, Ross. Ok, kom igjen. Knife. Vi må være litt honorable. Yes, det er ingen av de som svarer, da. Rest in game. Ok, jeg går opp og sier du får en knife.
Lugger opp på. Jeg ser meg, vi blir så jævlig gilig. Hvis vi snakker oss frem. Alle går på silo. Det er sjukt lenge siden jeg klarte å komme opp her. Ok, kom opp. Åh, knife! Knife only! Faen. Fuck that. Er det knife only? Du tør igjen. Nei, det er ingen som knife only da. Det er utenom oss, liksom. Hvis vi gjør det, jeg håper. Jeg hørte noen åpne ment, og han kommer fra spawnet. Han er på, han er oppe. Han er på. Ah! Hva var det? Hvor var han? Skal jeg skrive noob enemy team? Fucking sniper. Oi, jeg kom opp på null kills igjen. Internet friends. Ok, dere, vi rush outside med smoke og sånt, ok? Jeg vil bare, så vi har alle kjøpt smoke. Ok, dere, jeg har smoke, jeg har smoke. Jeg har smoke. Bare smoke er skit, mitt og deg. Pa-pa-pa-pa-pa. Smoke. You can't drop your knife! I'm tagging. Smoke. Kast en smoke, kast en smoke. Kom igjen, kønt. Jeg har ikke en pistol, kast en smoke. Aaaaah, heaven! Jeg er heaven da. Spring! Jeg kom meg forbi uten å bli treffet. Jeg drepte heaven. Jeg ble treffet jævlig mine. Jeg har ikke en pistol. Hva faen, jævlig. Hva var det? Jeg har følelsen at det er en... Ikke ta en døra. Simon, jeg føler seg at det er et dyr som lager akkurat den lyden der du lager med. Kroke? Oh shit, hey, vent. Kroke? Jeg ser det. Han som også vent, da. Og du så han, Kjetil. Nei, han er bakover. Så jeg ble pul. Nei. Jeg har ikke en pistol. Ah! What? Jeg har ikke en pistol. Han er howl! Han er en howl! Han er howl! Kjøp, knife. Ah, nei! Nei! Åh! Hvis du hadde fått den! Åh, oh, Gud! Du hadde fått tre stykker, liksom. Hadde du liksom stabba alle i ryggen og overalt, så hadde du faen meg. Da skulle du fått en award, og så hadde jeg kalt deg for MVP, for at du hadde vært kult. Jeg skal bare bruke knife. Ups! Vi kan ikke knife engang. Ok, rush events med knife. Ok, så er det kulere. Lol, shitty clan. Shitty clan. Jeg ser for meg vi får sånn syk comeback på det. Ey, skal vi prøve, skal vi, skal, siden, nå sa han shitty clan. Skal vi vinne mot det? Jeg var støkk på en av det. Vi vinner mot det da, gutta. Skal vi bare vinne? Ja, vi bare vinner mot det. Skal vi ikke ha? Ey, Jakob, vi er så gode, vi kan gjøre sånn. Ja, vi skal vinne. Samme. Nei! Ok, kanskje ikke. Det var som om det er 8 minutter. Jeg hørte en venstre. Hvor er det da? På A eller B? Venstre? En som er liksom rumpa min. Venstre, Jakob. Au! Venstre, Jakob. Hva faen? Ey, hvor kom han fra? Det der. Jeg tror han kom fra liksom... Victor, hvor kom han fra? Aha. Where the hell are you? Han er oppe der. Flykk for å leve akkurat. Han er oppe der. Han er oppe der. Skikken oppe i skikken eller noe. Eller ikke. What? Ok, dere gutta, skal jeg gå for en trickshot? Nei. Ikke gjør det. Han er bomba. Han. Skal vi få de til 14 år, så vinner vi hele skiten etterpå? Jakob da. Han gitt han da. Du får den. Å Gud, det var hele teamen da! Hjelp, jeg stikker! Nei, du klarer det, Jakob. Jakob, du må feede de. Du må det. Hjelp, jeg vil ikke. What? Hva er det for deg? Nei, Jakob, det blir et knife om, Jan. Ja, men jeg vil ikke. Hei, vi har en viewer. Det er fordi vi spiller. Ok, kniv. Ja, det er nok member fra... Vi må bare gå med deg. Nei, kom igjen da. Jeg er ikke cool nå, vi tør ikke. Jeg vil ikke betraye dem. Ja, det er bare cool viking da. Du kan ikke bli fucked av de andre i Europa. Neida. Jeg går 0-7. Hva slags sier jeg? Team kills da. Jeg har 2 team kills. Alle går knife nå da, så må... Hæ, gjør de? Ja. Eller... Nei! Retard! Oh shit.
Ah, nei da, de går ikke bare meg. Fy faen, din kønn, Kjetil! Hva skal du bruke knife, da? Ja, faen, ikke alle som bruker knife, da. Jeg sa hjelp! What? Ah! Hvor mye liv? What? Hvor? Det der er det bull... Det... What? Det der var mest bullshit enn noen som har... Jævla, du. Jeg klør på nesa, men jeg driter i det akkurat nå. Oh shit, jeg gjør det hele tiden. Shit, du så han, du så han. Shit, tre, ja. Jeg fikk altså opp min navn og den. Heter ja. Det er ja, men. Ja, vi gjør. Ok, vi feiler så bæsj her. Ja, skal vi spille da? Kom back! Skal vi skru på dataskjermene våre? Ja, vi gjør det. Vi fikk en til med bare nei, og så Apple. Skru på datamaskinene våre. Datamaskinskjermen. Men dere skal vi kanskje bare ta... Å faen, vi har vinnet én! Hvordan er det? Det var første runde eller noe. Nei, andre runde. Nå er det jeg fikk to kills til det. Det satt vi ikke opp. Det er så jævlig. Det satt vi ikke. Kan jeg få gå først alene? Please. Alene? Siden jeg er en kniv. Åh, oh, shit, det er flott. What the fuck, hvorfor fikk ikke han? Vi hadde den. Yes, wow. Åh, Nina skal 20 på dem. Nei, det. Vi går av. Ja. Gjør det dere for at... Jeg reloadet og stoppet og tørket 17. Howl, jeg. Ok, nå... Jeg er litt forbannet nå. Nei, jeg kjøpte nesten... Nei, igjen. Nei! Jeg kjøpte feil. Jeg greide å feile på AK, så. Nå er jeg litt forbannet på dem. Jeg skulle kjøpe AK, så kjønner jeg, så... I can send you nudes. Jeg kjøpte en Kali. Nå vinner jeg. Kali er ikke så veldig ille, da. Den er bare ikke bra. Nå. Finn er bra. Ish. Oh, damn, bitch. Oh, shit, han da. Hey gutta, nå skal jeg greie den der av. Jeg er sikkert halvkiden jeg kommer med. What? Åja, oh, shit, jeg er leggspekta. Det jævla fluffy hår mi kan gå og henge seg. Jeg har fluffy hår. Jeg har det etter at jeg dusja. Det er ille. Hvor er det? Ja, på skolen etter jeg dusja, og så tar jeg voks i håret. Å fy faen, jeg har det mest. Ja, bak oss, fuck. Har det mest fluffy japanske håret i hele verden? Bak. Nei. Samme svar. Nei! Jeg fikk han! Ja, han bak meg. Høyre. Han er... Nei! Nede i... Det er secret. Vet du hvor secret er, Jakob? Fy faen, Jakob! Har du rumpa mi, eller har du ikke rumpa mi? Fy faen, kjeder det blir noe som sier. Det er en si... Jeg vet det, men det kommer faen meg overalt, da. Jakob passet secret, fordi det var en secret, da. Ja, han som er det. Får du den, så skysser jeg deg. Det var midt på rumpa hans, da. RUSH! 360! Oh shit, Jakob, vær så snill, leave. Leave gamen. Gjør det, Jakob, leave gamen. Nå kommer du tilbake. Kick meg! Flash kick. Kick deg! Gjør det da, gutta. Ok, du, det her igjen. Hei! Jeg fikk... En til, shit. Jakob, fatter på. Han er nesten dempa igjen, han er sikkert på B. Du rekker den. Pampen, hopper! Du får den. Og han hadde liksom treffet med en granat. AAAAAAH! Han hadde fått deise deg! En mus bare. Oh my god, good job! Jeg går fort, ja, egentlig. Skikkelig rude med det. Skikkelig rude med det. Åh, jeg føler meg som om jeg er den beste spilleren av Marikitas akkurat nå. Akkurat nå. Jakob. Toppspiller. Time to plug in the monitors, though! Ja, nå er det tid for det. Hjelp! Gutt, den jævla kontrollen din, Fredrik. Hacker! Ok, det er to folk også. Hva skjer med musa mi? Det var så wallbang. Kukker faktisk. Faen.
fan, jag sköt inte där. Kanske det är egentligen var planen med att dräpa dem. Nej, två råttor dräpa. What? Han har 20 liv igen. Jakob, Jakob. Han har 20 liv. Nice. Nice. Han sitter chicken. Hej Jakob, ja. Nice. Du vet vad du vill. First clan ever. Nå skal vi vinne mot dem. Ok gutta, nå gjør vi skikkelig svett. Nå er det sånn supersvett. Nå må jeg lukke litt. Men det driter jeg. Nå skal jeg skru på skjermen som jeg bruker å spille med da. Du vet, NIP de lå 13-2 bak og så vant de. Skal vi være NIP? Ja, ok. Nipples. Da må vi bare tape to til. Gutta, jeg takk noe nå. Det går greit. Så gutta, jeg har. Jeg føler at jeg gjør det bedre med fucking Galen nå, da. Det er gøy. Jeg føler at den er bedre på long range enn... Jeg er støkk på deg, Kjetil! Ja, jeg var støkk på deg, da. Vil du komme deg kompene? Jeg var støkk på deg! Ja, men jeg er støkk på deg! Jeg er støkk på deg! Jeg er støkk på alle dere! Hva faen? Småka ditt her, ja. Støkk i Netherfall M3. Ah, radio! Jeg fikk han! Mellom røyken. Nei, jeg feilet! Jeg skulle ha fått sånn shit, og så feilet. Er det noe våpen her? Tok du det? Er det en M4 som jeg tok? Åh, det er nesten clear. Oh shit, man kiste! Chicken! Fuck off! Bak oss! Hva faen, vent. Snakket oss. Vent. Hvor de er og sånt. Han går mot chicken, tenker jeg. Nei. Men det går en chicken ross. Men det var en her om jeg var ABP. Ja, han wrecka meg. Jeg bare visste ikke hvor de var en gang. Ja, faen meg P50 da. Ja, men... Jeg må gå back. Ja, knife, rost og knife. Snik. Så tar du han på tissen. Ytterst på tissen. Jeg trunker han i søvnet. Ytterst på tissen. Det er en howl der, vet du. Det er en akommende. Det var så bra om jeg hadde fått rost og li. Du kønt. Hadde det? Hadde det vært. Åh, rass, jeg så det. AAAAAAH! Lille. Jeg likte hvordan du klarte opp og ned. Jeg gjorde det. Ja, og jeg bare... Det er teabag shot, tror jeg. Det var litt... AAAAAH! Jeg fikk han nå. Jeg har fem liv. Jeg bomba! Rost, det er en mot en. Ta han, Jakob. Han kom i vent, så hørte han. Og feil vent. AAAAAAH! Jeg fikk han! Ross, nice! Jeg tok en Jakob, Ja! Jeg kjeter også å ha tatt en Jakob på den mappen her. Jeg har det. Når du tar vennen, når du tar og... Faen, jeg digger når folk tar Jakober. Kønner du? Når jeg gjør en ting først, så gjør liksom den andre... Jeg har skriket så mye i kveld, det er ikke morsomt igjen. Det har jeg også, og det er så digg å spille... Og det er så digg å bare ha en gul våpen i... En gul på. Nå har jeg en gul, en rød og en rosa i innenfor min. Ass, du må få den gul siden du vet at du er gul i her. Ok, last round knife. What? Nei, fuck han der, han kødder med han. Han er redd for at vi skal vinne. Jeg skal crouch for deg. Outside. Ok, nå går vi litt for... En outside var det da. Outside. Rekka han, jeg har bare vært sånn. For livet. Hva er det han har der borte? Shit, han er jo! Ja, han stakker rundt, skjønner du. Jeg går da på topp. Jeg vet, du har noe, ok. Nei! Jeg skal faen ikke dø! What? Jeg skal faen ikke dø! Boom. Se, boom boom. What? Han rekker han med Nova da! Kjetil, han har Nova! Ramp! Nei, du! Ikke du også! Du, Kjetil kom til å plant din jævla runke, så. Jakob, pass på heaven for meg, de kommer til å rushe. Åh shit, de er på heaven allerede! Jakob, ta han! Nei! Jeg fant dem for det, jo da. Åh, nice. Jeg bare... Han kommer med Nova fra radio, bare sånn det er sagt. Ja, da nøyde jeg. Sikkert. Det kan han. Nice! Åh, vent. Vent? Nei, jeg synes jeg hørte vent. Jeg vet ikke. Ja, det er meg vent. Ja, det er vent. Oh, nice. Nice! The comeback is real! Ja da. Ups, det er mitt team, jeg vet ikke. Jeg tar en... GRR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 
Vi gjør det! Det er ekstremt setende, stupende, forresten. Ja, fy faen. Jeg er så spent. Jesus Christ. He's off. Lol. Ok, tight defense, tight defense. Jeg tror jeg bare skriver tekst mitt hver gang. Nå må gå outside. Det er faen så mye lettere på min sete på den. Herregud, tekst mitt. Det er fantastisk her. Ja. Fantastisk. Åh, det er outside. Oh, secret, secret! Det er hemmeligheter det her. Det er nok noen som går en hemmelig gang her. Åh, det er en på... Rett ved chicken house, rett ved bakka. Nei, secret. Ikke bakka. Jeg gikk secret. Jeg føler meg litt som en katt, i tre. Jeg har ingen veier å gå. Ah, control room! Jeg fikk han! Enda han da! Åh, for hva? Ned på B, oppe på control room det. Nice! En igjen. Åh, ingen igjen. Åh, nice. Nice! Ok, the comeback is real. The comeback! Jeg skal attack Conander. Is real. King is back. Kongen av landkrabbene. Vi tar en Conander, the king is back. No, no! Haha. Sorry. Thanks, mate. Maybe knife. De prøver å få oss, fordi de vet at vi kommer til å få comeback på dem. Tenk om vi egentlig er sånne da, nipp-spillere, nippledikk-spillere. Og så går vi bare for sånne her fans i sånne her, vi blir liksom tatt med William Lee, og så vi bare for å komme her. Er vi egentlig smurf? Egentlig så er vi de verste blå smurfene, eller de blåeste smurfene jeg noen gang har sett. Egentlig hvis vi er avatar i stedet for da. Nei, vi er smurf. Jeg er fortsatt smurf. Vi er naturlig blå folk, sånn der, ikke avatar altså, men de sånn der ross fortalt. En av, en chicken, en bakka, chick. Å gud! Jeg drepte han. Jeg kommer side entrance. Å fy faen. Det er så rart. Å hei, han er squeaky. Ah, chicken! Han er jævlig lav på squeaky. Hva er chicken? Aaaaah! Vi får så jævlig comeback! Aaaaah! The comeback is real! Det er før 16-0, da er det jeg lukter her, gutta. Si, senorita! Si. Taco. The comeback is there. It's real. Helt særlig. Det var 2-11. Nå er det 6-11. Ikke de grande puta madre. Hercules! Det betyr stor horemamma et eller annet. Hvorfor kan alle akkurat det? Puta madre er liksom akkurat sånn som... Hey, outside. Outside secret. Jeg vet ikke om det er noen insight og unnskyld. Hei, ta faen meg! Haha, han kom seg forbi. Hjelp! Nei, så har jeg ikke mer ammo da! Vent! På hvor? Vent! Nede B. Nede B? Kjetil! Kjetil! Åh, det var litt... Nei! Nei! Hvordan fikk du den? Kjetil, du er en gud! Jeg er det. Hva var det her? Kjetil, guden. Hva faen? Jeg er ikke gud, han bare suger. Hvor? Hvor? Toxic. Inni toxic. Hei, pass på! Spreng her. Han kommer og roper. Du har han! Nice! Nå er det vulken da. Lukker av vulken på meg. Puta i madre! Mierda! De er alle, det er tre stykker her med fucking vulken da. Ja. Runken topp. Så er det liksom hver sin egen vulken da. Hver sin egen vulken her? Hvem av dere er det som har lyst til å runken topp? Jeg går... Ikke meg. Nå er Spaniolo. Parapapapapa. Når de sa worst enemy, da ble jeg kittet. Ser vi for et lite comeback da. Vi har det. Vent, han går ned, vent, så han bare gikk fra A, og så knifet han opp til vent. Bra. Ja. Og pass på han inne i rumpen, han er av kjekkingen der, altså. Jeg hører noen rundt chicken ass, tror jeg. Ja da. Jeg stakk ned til B. Jeg kommer ramp på.
Er det du? Justin Nicholas. Det var jeg som var inne i vent. Ok, ok. Jeg er oppe på kontrollen. Hey. Oh. Nei, vent, det er deg. Det er meg. Hei. Er du gul, ass? Jeg er gul. What the fuck? Jeg hørte også deg, da. Jeg er oppe på deg. Ah, ja. Det er derfor du hørte meg. Jeg snakker med. Jeg er oppe på deg, derfor hørte du meg. Jeg stikker outside. Guter. Vi camper sikkert. Vi kan waite det litt ut, da. Vi gjør det. Jeg har waited it. Men jeg kan gå litt rundt og være litt sånn... Vi kan slå til plant på alt. Ah! Hvor, hvor, hvor? Ah! Ah! Jeg tror du bare... Åh, oh, B, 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 B! Bomba er på B, bomba er på B! Åh, cut! Kjetil! Vens opp for deg, da! Jeg vet det, men jeg så han, men jeg måtte bare get the fuck out. Get the f out. Vi får den. No comeback, miss! Comeback! Det skjer! Jeg måtte skyte deg. Det er too cool. Det her er too cool. Det er det. Ross, jeg håper du recorder nå. Jeg har recordet hele gamen. Jeg recordet hele gamen. Supporting hadde jeg gjort da. Fordi vi har liksom bare runka. Vi har ligget på 11 helt siden vi var på 1, vet du. Ja, men de kommer til å ta en Marikitas. De kommer til å få sånn siste runde som kommer til å vinne. Det verste er at vi sier at det er som 16-0, vi sier at vi er som 16-0, så kommer vi til å greie det bare på grunn av vi gjør det, men... Jeg smoka sykert, tydeligvis. Nice. Ramp. Nei, liksom tok... Hei, sykert. Oh shit, jeg er ikke han. Hva skjer? Vi får det, vet du. Vi får det. Vi får det, gutta. Vi gjør det. Ikke... Jeg går inn i... Jeg gidder noen kjekkebil. Ja, tenk hvis han bare acer oss, da. Bare inn i spåen sin, ja. Ah, ha, ha, ha. 9-11! Screenshot! 9-11, oh shit. Igjen, hver gang. Hver jævla runde. Jeg screenshotet. Ja, ja. Jeg screenshotet jeg også, uten grunn. Vi skulle screenshotet starten av runden, og så skulle vi... Ripping. Tre av de er over 100, da. Ja, det er hest. Skyld på det, de. Ja. Greide seg i starten med det, så... Jeg synes ikke det halv. Nei, men hysj. Jeg brant liksom alt sånn. En chicken, to chicken, eller to A. Oh, du fikk en... En chicken, en bak A. Ja, jeg tok han inne. Nice. Du fikk en nade kill, Jakob. Vet du det? Ja, det gjorde jeg vel. Det gjorde jeg så visst. Så visst. Jeg tog igjen. To mot full team. Jeg går samme rute hver jævla gang, da. Ikke jeg. Jeg er YOLO. De begynner å... De begynner å campe, vet du, det er så bra. Fordi de er redde for 9-11-en. Sitter de han i spawnen sin? Ja, men da kan vi bare vente på han kommer. Oi, shit, han er på outsiden. Oi, la meg få et flame kill, Nei vel, ikke la meg få et flame kill. Jeg tok han siste for at jeg var usikker på om det skulle skje noe shit. Nei, de kills, nei, de liten, så jeg bare, nei. Men hvorfor skal du ha flame killer, ass? Fordi han hadde litt liv. Ok. Sånn at jeg får... Jeg har ikke giddet å kjøpe meg noe annet enn Nade, for jeg greier meg så fint med faen, ass. Jeg har ikke dødd på tre... Nei, jeg tror jeg ikke har dødd siden fucking vi har hatt shit, da. Nei, det tror ikke jeg heller. Siden liksom runde... Siden vi var på eneren. DT er mye bedre på denne her, ja. Ja, det er super risikert, Selma. Jeg tror jeg da, for... Det får oss bare til å virke bedre, da. Jeg bare brenner av sånn, da. Det ligger igjen mest sannsynlig på A, tenker jeg. Ja, ramp. Ramp? Ah! Nei. Vent, da går jeg ned i secret. Ah, shit! Jeg har fire liv. Ramp! Nei! Å nei da, han ene kommer bak radio. Wow! Men dere kan egentlig bare waite det litt ut, da. Inn på A. Hæ? Nei! Mot to. To mot to? Nei. En mot to. A. Dick Heaven. Da skal jeg rikke han på Heaven, da. Jeg kommer snart, jeg skal bare... Altså, lukke vinn. Snik. Jeg har lagt smoke på den.
Du må snike. Han vet så at jeg kom. Snik stigende, da hører du ikke noe at det. What? Jeg så det. Det der så jævlig dumt ut. Oi, jeg hit takk. Ja, jo. Du ser bare toppen av uen. Drit i det, Kjetil. Åh! Ta det rekken da, hvis jeg hadde rekket den andre. Det var så bra. Let's give up nå. Jævlig bra. Det var alt for bra. Du burde ha nikket, eller noe sånn? Åh, det er enda flere som har kalt oss Smurfs, da. What? Ja. Fucking let us win, fucking Smurf, you know how to play, we don't. Sa de det? Ja! Vi forklarer liksom den første offen, da. Vi bare kødda, da. Ja, vi gjorde det. Det er spassende vei, så gikk det sånn, det var en masse kødda. Hvis vi hadde vært Smurf, så tror jeg nok vi hadde vinnet på noe, og at det er litt, da. Ja, da hadde vi vinnet. Hadde vi hadde vinnet nå, liksom. Åh, nei, jeg tror ikke vi er Smurfs, dessverre. Oh, shit! Noen har noe outside. Mot meg. Jeg har noe. Smoker outside, smoker outside. Ey, Tramp, jeg flasher, se vekk. Så. Jeg kommer til. Silent Friends! Silent Friends? What? Det er ingenting der nå, da. What? Ja, men fra Silent Friends, han gikk mot... Hvor? No scope! Åh, det er meg til meg! Jeg kunne ikke sende inntegnet gjennom smoken. Jeg så bare skudd, og så tror jeg at du... Han planter, tror jeg. Først. Bomba på radio. Ja, bomba på radio. Radio? Jeg tror han inn på A. Nei, da. Uuuu, uau, what? A, er det B? Hæ? A. Ikke det. A. Tramp, du får den. Åh, shit. Nei! Hvor? Si meg! Jeg vet ikke, ja. Ja, ok, jeg er ikke ferdig. Nei! Nei, man! Og så kommer Gaben og bare redder dagen, da. Det er så jævlig bra, da har vi ikke skudd i bakhodet. Jævlig bra. Åh, det var så jævlig bra. Hei, gutta. Ha det. Klokken er alt for lenge. Åh, så bra. Hvorfor kan man ikke se på Maiden, sånn? Mad, kus, mad. Så jævlig bra. Han sugde da. Ok, jeg går outside med merch-løkken min. Ok, jeg bare brenner litt og... Jeg tror at i julegave neste gang, så skal jeg gi dere et skinvær. Det frister meg også. Ja, men jeg skal kalle det for Christmas present. Jeg skal kalle det all min skin. Men du kjent. Jeg vet ikke hvor den treffer, jeg bare heier den. Oh shit, det er en outside. S-R-Y, baby boy. Au, ei, au. Shit, direct bad. What the fuck? Takk, team. Jeg blir nesten rekket på nytt, da. Er det en granat for deg? Åh, shit, de er oppe... Ja, jeg er plass i siden. Jeg er plass på bak deg. Tramp. Bak meg? Side. Nei, ja. Oi, shit! What? Det spør ut som jeg fikk ille, men jeg gjorde ikke det. Det var først. Det er jo på Mars-motor, da. Ey, direkte. Outside, hjelp. Ja, Fredrik, du er igjen. Og Ross. Jeg tror du tappte det der, jeg. Det er 2-2. Ey, men... Nå rekker dere. What? Ok, vi blir litt for cocky nå. Jeg må være litt sånn... Nice, og så er det 1-3. Åh, jeg fikk assist. Yeah! Yeah! Åh, sin kni... Åh, det er så fancy med Ross når han knifer, så bra. Hva hører han? Den der, så... Øy, shush! Han er siden, synes jeg. Ikke så der, vær så snill. Please. Lur inn. Jævlig stille. Åh, hva var det? Hvor er det vært? Faen, så er det oppe da. Ja, jeg hørte så vidt de pipe også, men... Helt på tiden, ja. Gå tilbake. Ha! Nei, jeg kvakk! Fuck! Jeg kvakk! Hater det skjer med meg at jeg klekker og spinner litt overalt. Noen ganger når det skjer, så får jeg headshot, så blir jeg... Kan jeg få en M4A4A, noen vis? Sorry, jeg har ikke penger til det. Det er...
Du spanderer på andre til det, Kjetil. La meg sjekke. Er det noen som skal ha den farmasen? Nei, den er min. Det er ikke det. Er det noen som skal ha farmasen? Hvem sin er det her? Nei, du kan ta den. Det er opp med ikke farmas. Det var Fredrik, tror jeg, som tok den. Shit! Ok, Fredrik, du hoppet den da. Ah, jo, fortsatt! Ok, da tar jeg farmasen, nei, de... Division 3 over... True. Går outside, kanskje. Føles ut som de gjør det bra. Perfekte granaten da, ey, det gikk secret. Jeg tror det bombe mann. Shit! Nei! De er oppe. Hvor? På side entrance, oppe på side entrance. Han gikk ned side, nei, han gikk ned side entrance, tror jeg. Ja, jeg feilet side. Nei! Åh, oh, shit! Jeg fikk han igjen, typ. Har ikke du pistol eller noe? Jomma. Ok. Nei! Han snudde seg. Ok, ace det. Han planter. Problem. Han ble rekket av bombe, bare for å si det. Jeg er en granat. Tramp, no wallbanger du. Oh. Jeg hittet en knife. Nei! Nå må vi vinne. Vi må vinne. Nå... Jeg vil på vinne og shit. Nå er det 14 eller? Åh, faen! Jeg donatet to gunner til deg. Noen må donere. Jeg beklager, men... Jeg har ikke penger heller. Jeg har ikke penger heller. Jeg har Desert Eagle, men den kan jeg gjøre det bra med. Okay. Go. Hva gjorde jeg? Hvorfor skjønte det? Okay, Vi ble litt... Hvor vet du ikke henger der? Nå vil vi. Men det var sånn... Feste dekse åpne, liksom. De går outside, altså. Hey, outside! Hey, secret. Jeg tror kanskje jeg traff han igjen. Han igjen, han går liksom... Det er en på marshmallow-tingen. Hvordan fikk jeg han? 36 bare. Det er en som er oppe på side entrance. Ey, pass på, han kom fra her. Han er nesten i spawn. Det er en som er nesten i spawn vår. Det er en hangar, tror jeg. Nice, senior. Bak deg. David. Jakob, bak deg. Vi kommer fra secret, liksom. Tror jeg. Sånn faen er det. Hvis jeg hører noe. Ja, Fredrik, du vet hvor. Han kommer med doors, Fredrik. Eller går han control room? At det bare stikker ut her. En av de. Det er 4 mot 2, da. Han er det, kommer ramp. Ja, Fredrik. Den fucking... Det er din tur til å ta han. Åh, shit. Nei, nå kan vi ikke vinne, vi kan... Shit. Hva skjedde der? Og de kalte oss for Smurfs. Vi ble, det som jeg tror var feil var at vi ble jævlig cocky, og så kjøpte vi masse ting, for at vi bare, ja. Jeg hadde bråd til masse ting, da. Ja, og så kjøpte jeg av fri. Ok, den animasjonen der ser ikke som en runkevåpne. Gud, nei. Jeg skal bli last og last, så skal jeg spekke. Du må gå litt outside. Hæ? Det er så jævlig bra. Når de går secret, så faen meg rekker jo. Outside. Outside. Alle sammen ikke bare rett til B. Og den gikk vent. Spå på side entrance. Gikk vent. To stykker vent. Bare side. Åh, shit. Ey, det er en T som går secret. Vi har smoket han ordentlig nå. Shit. Åh, shit. Ey, det er... Han ene er inne i denne lille rommet. Han er inne i planter nå. Jeg støkk da! Først han er inne i planter. Jeg var støkk på... Hvor A? B! Han er inne i det lille rommet, ja. Fy faen. Game. Jeg gikk shit denne runden her. Nei! Han så ikke mot meg da! Han turna på meg. Bill, give me the box, you are rich as fuck. Bill. Skibruski! Kurva! Nei! Jesus! Du må tjekke... You mother bitch, I report you all! Da madre! Da madre! Marikita! What? Jeg fikk en hund, Sloma. Hva skjedde med Loma? Det var en kul game. Hadde vi fått den, hadde det vært enda kulere game, da. Var nesten, gutta. Var nesten. Åh, så jævlig har vi hatt. Jeg vet ikke om jeg gikk ut av lobbyen, eller om hva som skjedde. Jeg tror jeg må vente da. Før det starter, så må jeg bare...
Mirage, skal vi bare ta Mirage? Ta Inferno og Cobra. Vent litt, vent litt, gidder å vente sånn. Ja da! Om en faen av det. Ja da! Jeg vet aldri mye gjøre da. Jeg får faen meg sixpack av leda. Ja. Det får jeg i gymmen, det er det jeg får sixpack av i gymmen, av at jeg ler. Jeg har hele den gamen på film. På film. På film, faktisk. På film. Jeg går og henter meg. Skulle du bare vinne der, for det hadde vært superkult. Jeg synes ikke jeg opplodde Ghost Chill Chalei. Det er jævlig bra, jeg skal si den til meg. Hei, alle går og henter seg drikke, jeg går og henter meg drikke. Jeg må bli fertilized. Just like plants. Nå går jeg og pisser. Og det så jeg, bro. Kjempus. Du, Tramp, har du Snapchat? Be fan! Hallo? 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 Oi. De andre henter noe, tror jeg. Are you gonna sit or not? Hæ? Vast. Vast? De ønsker bare... Du hast. Du hast mich. You are my king. You are my god. Same. Vent, jeg trenger ett sekund. Nei. Går jeg rundt. Please. Say my name. Vent, men turbo da, bare sier det. Åh, vent. Inform you guys. Det henter ikke bare drikke. Nei. Det er så bra. Alle går et drikke. Okay. Jeg hørte liksom ikke om folk gikk engang. Ja. Alle går hva? Jeg sa at alle skulle gå og hente seg drikke. Når jeg kom tilbake så er det ingen her. Faen, Jakob. Det var unødvendig. Nei. Det er ikke så ille med pissing, det er ikke så masse dritt og sånt. Det er human fysisk. Ja, det er ikke sånn der fucking dritt da. Det er ikke Nikolai. Nei, ikke det. Hvis du hadde mistet telefonen der. Det er jo mye det beste. Så hva tømler oppstartert seg? Og så hadde dikken din blitt like.
Lika. Lika, jag bara, what the hell? Okej, okay, nu öppnar en case. Skärmdörring. Muffen, då får en kniv då, siden han liksom har en smiluck. Vær så snill da, Gaben, liksom, er så sikker på å få dritt. Kan ikke liksom, vi må synge en sang eller noe sånt. Kjetil, start. Jeg har en sang, vent litt. Gaben. Vi sender det. Skal vi ta Voice of sin Gaben-sang? Ok, jeg gjør det. 3, 2, 1, vær så snill Gud, Gaben, jeg elsker deg så utrolig mye. Åh! Jeg skjønner. Han fikk en kniv, garantert. Jeg fikk faktisk en ok ting. Hva fikk du? Jeg fikk en USB Cayman. Rosa da. Det er rosa. Hva fikk du? Den er field testament. Cayman. Det kom noen snappen, kunne ikke sende litt shit da. Nei, jeg tror det er litt streamhummer. Jeg tror jeg skal streame litt. Men dere, jeg må spille AV nå, men jeg kan fortsatt snakke med dere, siden Ross, nei, Chris kan ikke snakke. Bare vent litt, jeg må ut av det her. Jeg vil streame litt. Du trengte ikke ut av lommen for å gjøre det, da. Ja, men jeg får liksom ikke, det er sånn, jeg må skru av den, fordi jeg kommer liksom ikke... I morgen så har jeg lyst til å fikse OBS-shit, så skal jeg begynne å streame litt, ish. Streaming er så mye enklere enn å... Nå er det bare Wessel, da. Streame og... Lager en sak, just da. For å få et lag. Lager en ting på paint, da. Gøybønn. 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 Hvordan deler jeg skjerm? Oi, vent, nei, jeg bare grammer. Hvordan deler jeg skjerm? Jeg bare vil share med dere at jeg pisser imens dere drikker og sånt. Ja, Jakob, ikke. Hei, gutta, vi har faen meg kinobillett fra jul, Jakob. Ja, jeg vet det. Vi må se på kino. Chris brukte sin info litt siden med meg og Tomte og Jørgen og sånt. Åh. Så på American Sniper. American Quickscoper? Ja. Min. Men kan du ikke se hva jeg gjør? Faktisk. Wow. Hæ? Oh. Pornhub? What? Hva var det du fikk, Trump? Hvis det er på Skype. Trump! Ja, hvis jeg ikke du må ta på Windows. Han fikk Cayman. Og da Minecraft vi spiller sammen. Ja, meg også nå. Ja! Sharks can fly, ja. Jeg vil ha noe på hodet mitt. Jeg har en caps på hodet mitt. Jeg har ikke caps lenger. Vil du bruke capsen mitt til nå? Skal jeg ha på meg? Få meg en ny caps da, for at den her er helt fucka i rumpa. Jeg rønner ut med den her, pisseskitten. Jeg føler at capsen min er skitten, men jeg kan jo ikke vaske den. Jeg har liksom vaff. Du kan vaske den sånn halvveis. Ja, vaske den for hånd, da. Ja, det er liksom det man må gjøre, da. Ja, du er fortsatt sånn, den blir ikke helt ren. Jeg vil bare vente litt, jeg må bare bære bil i sånn 10 sekunder. Bære. Å, kødder du, det er det her igjen. Snoop Dogg Dance. Please. Hvem er det som er skjermdeling? Er det Tramp, eller? Jo, jeg tror det er meg. Det er Twampy Boy, ja. Hey, Ben. Hey, Ben. Hva faen? Oh. Oh, boy. Litt dog. La. Det er så kul, jeg ser på at jeg skjermdeler. Hva er det da, man? Å, shit, jeg har fortsatt det gamle bildet mitt på Skype. Wow! Gaben! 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 Det er så kul! Gaben! Gaben er kul, Gaben er liv, Gaben han hopper. Jeg skrev dikt om Gaben, jeg. Jeg skrev dikt om Gaben. Gaben er kul, Gaben er fin, Gaben vær så snill, bli min. Nei, bare rønt litt, jeg skal prøve å finne det, så kan jeg lese det for dere. Berb, sånn har du vært. Gaben, vær min. Skal jeg være din? Vær så snill. Med kniven din. Åh, den er så stygg! Fy faen!
Gaben er fin. Vær så snill, gi meg kniven din, Gaben. Er min. Nettet mitt er så trekt at det står at jeg fortsatt har en Dictonn-case. Jeg driter Dictonn-Gaben her. Gi meg applaus nå, vet ikke. Unnskyld. Takk. Å, XX Elites SKLZXX. Ikke der? Fucking svettinger, jævla. Det er ikke noe gøy å spille Steve hvis jeg faen ikke kan snakke med dem, da. Hva er det her? What the fuck? Hentai cannon, hva faen? Skal jeg gjøre det her? Skal vi ta på dikken her? Ah, shit. Har du egentlig et stop preview? Jeg må restarte. Jeg er sliten her. Åh, jeg har lyst til å spille CS! Ok, ok. Skal vi se her da, gutta. Det er høyt lesning her. Jeg har hørt hva det her for noe. Det er litt Kjetil Frøys da. Hæ? Det er litt Frøys, Kjetil. Er det en sånn kuddikk-posisjon? Jeg ser det. Å, nå loader igjen. Kan dere ikke stå oppe sånn? Jeg ser det. Du har liksom Jonas kvalitet på cammen ditt da. Ja, det er ikke det, egentlig. Nei, jeg vet det, men det er et eller annet faktisk. Ok. Damer og herrer, gutter og jenter. La meg få presentere Dictonn Gabe. Gabe heter diktet mitt. Gabe, la meg få nok guns til en trade. Blå, lilla, rosa, rød og gul. Du ser ut som en feit fugl. Det er den her, da. År og dager uten kniv. Jeg håper du får hiv. Så please, Gabe. Hvis du er snill og grei, gå og heng deg. God jul. God jul. Det er en god jul som finner. Det er en god jul som gjør finisher og gjør det bra. Ja, jeg må ha finish, vet du. Det var fordi vi skulle juledikt på skolen. Så skrev jeg det. Fordi Gabe gir oss i McCartney. Det er vanskelig å sitte og spille av i nå, ass. Skal jeg faen... Jeg har lyst til å spille liksom, ish. Skal jeg starte stream her, da? Skal vi se. Ellers rager ikke Kids her shit og bare, nei, nei, nei! Spill av med meg! Nei, nei, nei! Nei, men jeg har blant at jeg skal begynne å spille litt av med... Eller begynne å spille CV og alt sånt, altså. 24 kroner! Yes! Hei! Det er for gunneren. Det råpte. Selv om du oppkjøper en case til. Jeg kan ikke gjøre det. Trump gjør det da, Trump gjør det da. Jeg bruker ikke USB uansett. Jeg oppfordrer deg, Trump. Jeg kjøper den av det. Nå må jeg bare vente en halvtime. Du får 20 sug og 50 bart, nei hva? På 20 sug av Gaben, han selv. Gaben, faktisk. Ok, jeg må skrive ut. Jeg tror nettet mitt er fucked, så jeg vet ikke om jeg får streamen. Hvor pult er du i rumpa? Lure spørsmål! Jeg vet ikke. Jeg vet ikke hva det var, jeg ville bare si noe. Jeg må bare skru av på PC-en min. Ja, det var bra, jeg fikk verdens beste ord. Ok, BRB. Gaben. Så legger han på. Gaben, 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 Gaben. Kling, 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 kling! Gaben, Gaben, Gaben! Gaben, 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 Gaben. Du har gay navnet ditt. Kling, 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 kling! Åh, Nip alive! Åh, Nip is alive right now! Jeg er bare tre på sitt oppsett. What? Det er Mousesport, så er det liksom fire forskjellige land, da. Det er Tyrkia, Tyskland, Slovenia og Frankrike, eller et eller annet. Nederland. I hvert fall sjukt masse forskjellige land. Gaben, Goben, Gaben. Jeg fucka så på landene der. Nå vil jeg se en 15-0 til Nipper. Jeg vil si en 16-0. Det er 10-5 til NIP.
Det er en svensk stream. Du skal bli redo, redo, redo! Så kommer PewDiePie og bare, å hei der! Min name is PewDiePie! Okay, ready, ready!